Visste du at det stor forskjell på pensjonsordningen i det offentlige og det private? Det ikke så rart om du ikke visste det, for når det snakkes om pensjon i media, så det ofte med utgangspunkt i privat sektor. Pensjon i privat sektor forskjellig fra arbeidsgiver til arbeidsgiver, mens offentlig tjenestepensjon en ferdig pakke som blant annet inkluderer uføre og etterlattepensjon. Den største forskjellen at privat tjenestepensjon blir som regel utbetalt i 10 år. Den offentlige tjenestepensjon blir utbetalt fra du går av og resten av livet. Hvis du jobber i det offentlige og blir syk, så kan du ha rett på en uførepensjon. Etterlater du deg ektefelle og barn når du dør, får du utbetalt en etterlattepensjon. I det private det helt opp til den enkelte arbeidsgiver å tilby den type goder. I det private det du som har ansvaret for hvordan pensjonspengene dine investeres. Det du som må tenke på svingninger i aksjemarkedet. Jobber du i det offentlige, du sikret at pensjonspengene vokser stabilt, uansett hvordan aksjemarkedet går.